han liktes veldig godt Liverpools 3-1-seier I går. Han skal til Liverpool nå og se den siste hjemmekampen mot Aston Villa, men nå det VM det dreier seg om, og Håvard Klemmesen ned mot 130 meter. Ja, nydelig hopp av Klemmesen, og det så viktig for de tre andre å ha den følelsen der oppe. Det han, 131 meter. 131 meter på Klemmesen. Dette strålende, Espen. Ja, nå følger han opp bare sånn som han gjort på trening. Ikke noe mer og ikke noe dårligere. Så dette har vi håpet på det, men vi kan jo si at dette som forventet. Ja, og 18,5 hos to dommere, 18 hos de tre andre. Og Norge da 26 poeng, 26 sekunder foran USA. Det betyr at han øket vis-à-vis Lone og USA med 17 da her forleden. Den ser bra ut for Hammer her også. Rett over 120 meter. Han hadde litt trøkk imot over kulen, men nedi så var ikke noe luft å flytte på for Hammer. Og det merket han nok. 121 meter for Christian Hammer. Går ikke noe ifra I den omgang da I forhold til USA. Får ikke hoppe fra siden, så det vanskelig å si hva det var. Men vi ser at skien hans og symmetrien ikke helt på plass nedover, og da det vel litt ruskete også på hoppet. 25 sekunder foran USA, da betyr det at han har tapt 1,6 sekunder vis-à-vis spillein I denne gruppa. Og da det Kaitanen fra Finland. Ikke mye å flytte på nederst. Han svever og svever, og det bra hopp, og under ikke alt for gode forhold. Nei, det var ikke alt for mye nedi bakken, og det merker han sikkert selv, og hopper 128,5 meter, og da han lengst. Slår han bare halvmeteren fra første omgang, og 18,5 hos fem dommere for dette svevet til Moan. Og det betyr vis-à-vis USA at han økt fra 25 til 31 sekund. Og så får vi se på de tre som kommer halsene der sagt etter. De tre store favorittene ved siden av Norge, Finland, Tyskland og Østerrike. Klart gutta merker presset, og når de ferdige har gjort to bra hopp, så det. Det takler han når han hopper på den måten. Dette skal gå bra. Norge avslutter lagkonkurransen I hopp på denne måten, og det ser betydelig bedre ut enn de andre, men så faller han ned, og langt kortere enn I første omgang på Tande. Det forholdene, eller det hoppet som litt svakere? 124,5 for Tande, 18 hos dommerne som teller her. Ja, det vanskelig å si ut fra de bildene vi får her om det var noe svakere hopp, men vi, du sa det jo før han hoppet, får litt mer vind på tvers, og det pleier jo ikke å gi kjempeløft. Så spør han etterpå selv hva han syns. Du må ha perfekt utstyr. Det jammen ikke så enkelt. Det har vi sett så alt for mange eksempler på I langrenn, både I VM og andre steder, at det ikke noe jeg skal heller ikke klare. Og her Petter Tande da I gang. Og det går oss for gull. Det det ingen som helst tvil om. To ganger 2,5 kilometer, som Åge sa, så samme løpa som jenten gikk stafett. Med en høydeforskjell på 40 meter, samlet stigning 94 meter. Og her ser vi Bildemang fra Lake Placid. Her ser vi det kommer flere lag nede I bakken. Han har sett veldig ledig og fin ut, synes jeg, og det virker som skien. Han flyter veldig godt, synes da. Ja, Siland, eller gull I en lagkonkurranse. 189 meter avstanden fra Norge, og det skulle ikke forundre meg om Petter Tande klarer seg relativt bedre på andre runden. Ja, det 67 meter lengre enn nå I stad, for da så jeg stå 163 meter på akkurat samme plass. Ja, det skulle. Før landet, så jeg synes Håvard går greit, og Petter ikke. Den har fått ned taktet litt, og det var umulig å gå slik I 5 kilometer. De må du merker helt oppe bakken, altså har hatt noen meter her. Ja, de må over kanten, og der må du akselerere, Magnus. Og her ser vi han jobber steinhardt, Kirkeisen. Og nå 7,4 bak. Første laget kommer jo innenfor 7 minutter. Var det 7 minutter? Jeg trodde det var 17. Var det 17, kanskje? Ja, her har vi. Her en sinnssykt, det skjer bra. Det artig, altså.
De har løpt til målstreken. Ja da, Petter Tander, Håvard Klemmetsen, Magnus Moan og Christian Hammer blir verdensmestere. Og alle tre gutta som står og venter med armer og ski og staver I været. Han snur seg rundt, Christian Hammer, og Norge verdensmestere I kombinert lag. Og så det Vål som spurt om sølvmedaljer. Jeg tror Tyskland tok det. Akkerman tok det. Ja da.